Ja, G-festivalen det ikke bare tonløyger og ja, kan se øl og brennevin som skjønne til Østen Stottløyge. Og til har vi løy dere om man og kajene her vet, eller kajene om man og fjørene her, da finnes ja, en tur vi har noen gåen mann her og noen gåen båte, vi nekker kilometer som tøyman, eller møyle som det kanskje øyder. Kjell, møyl. Her, ja, og hvem tar seg så vi her? Det er Sigmund Eidje, og har vi felles som heter RIP 2 og en av baten her som heter Tornado. Og sykla til stevnor og føringardier, polterabend, firma utfør, alt mulig. Hva det som falskene opplever om våre båtene, nå har vi selv prøvd det, men hva skal du løse det? Det får på resenturen, heter ta kjøtturene det får kick, altså. Det fullt under kassan, og nu så det slattet det, men det at det løsner av alltid, det synes stortligere, det kan man spille sin til alt noen, og det veldig populært. Vi så ikke at vi har kommet for motorer i 200 heston kvar. Hvordan du fullt rundt alt dine? Ja, så tror jeg her så får det nesten full gass alle turen, ja. Til dette betaler for det, og dette vil jeg slippe å prøve, så det er nødvendig at gjøre dem, ja. Og du sier selv at du taler til polterarbeid en annen godt, og hva skulle folk bryde seg til kunne sånn en vanlig dag? Ja, det er vondt i pasje, og det blir mer og mer sykling. Vi turister eisene faktisk, utfører sånne. Så at de kunne bøyla seg turer av Heimasundjogon, og annars John Green Gate og Konningarstover og sånne. Når er det historien at skrann for allmenningen i fargen? Ja, alle søker. Ta sykkelgratter i Voksbåtene, og så er det nok mest for sykler til overstevnen eisene og ny. Og hva koster det, en tur? Det koster 100 kroner. Og til takker snakk folk? Det er 12 folk. Takk for det, og framholdende G1G. Jo, takk til å komme da.